Takk, president. Jeg reagerer på de negative påstandene som kommer fra enkelte rødgrønne representanter nettopp på skolepolitikken i Oslo. Det er viden kjent at Oslo har landets beste skole, og det betyr jo ikke at vi er fornøyde eller ferdige med utviklingen. Vi vil fortsatt frem og opp, og det jobber vi med kontinuerlig. Clemet sier til Dagsavisen i dag, se til Oslo, det er der man går foran når det gjelder å innføre kunnskapsløftet i praksis. Og jeg tror folk flest har fått med seg hvem det er som hele tiden har tviholdt på kunnskap i fokus og måling av resultater nettopp for å sikre målrettet innsats, for å sikre høyt læringstrykk. Da kunnskapsløftet ble lansert, så var SV tidvis mot nasjonale prøver, mot eksamen, mot karakterer, mot opptakskrav i lærerutdanningen og mot klare kompetansemål. Da stortingsmeldingen om kunnskapsløftet ble lagt fram, så sa SV at dette var et tilbakeskritt. Det er bra at det tydeligvis ikke gjelder lenger. Da Høyre overtok byrådsmakten i Oslo i 1997, var skolen en av våre mest lukkede samfunnsinstitusjoner. Vi visste lite om elevenes læringsutbytte, og enda mindre om hva som skulle til for å heve kvaliteten i norsk skole. Og siden 1997 så har det vært satset på kvalitet og innhold i skolen gjennom økt timetall, lese- og skriveopplæring allerede fra 1. klasse og systematisk kartlegging og åpenhet om læringsresultater i Oslo. Det ble sagt fra denne talerstolen tidligere i dag at Oslo kutter i etter- og videreutdanning av lærere. Nei, det kjenner jeg meg ikke igjen i. I Oslo fortsetter vi med det vi kaller lærerløftet. I tillegg til statlige midler og tiltak i forlengelse av kunnskapsløpet, så har Oslo hele tiden satset hardt på egne målrettede tiltak for mer kompetente lærere og skoleledere. 3 av de viktigste er egen stipendordning for videreutdanning av lærere. Vi tilbyr også forsterket lærerutdanning for nyutdannede lærere i Oslo-skolen. Dessuten så har vi i lang tid satset på skoleledelse med et eget samarbeid om mastergrad ved BI. Elevene som er målt i PISA for 2009 er elever som begynte på ungdomsskolen da kunnskapsløftet ble innført, og Oslo er helt i tet, og det er særlig viktig at Oslo i 2010 har betydelig færre elever på det laveste nivået. Dette ser vi på som et resultat av skolepolitikken vår de siste årene, og vi satser knallhardt på basisfagene. I Oslo så har vi satset hardt på kartlegging og har full åpenhet om hvordan skolene presterer. Vi greier å løfte elevene som sliter mest, og samtidig utfordre de flinkeste, noe som er viktig i en by med så sammensatt elevflokk som vår, hvor 4 av 10 elever har minoritetsbakgrunn. Forskere som har fulgt utviklingen i norsk skole tett mener at nasjonen har mye å lære av Oslo-skolen. I Oslo er det kun 8% av elevene som tilhører de med svakest faglig nivå, mot 20% på landsbasis. Og i tillegg så vet vi at barn med lavt utdannede foreldre gjør det bedre i Oslo enn i landet for øvrig. Og det viser at Høyres skolepolitikk, slik den praktiseres i Oslo, ikke bare skaper de beste resultatene, men også bidrar til å skape sosial mobilitet, og det er svært viktig.